Skjer da. Det har vært over en uke siden sist, ass. Nei, jeg tenkte det var på tide, ass. Jeg er jo helt på slutten av spillet nå. Savna meg. CS er så lite aktivt at jeg tenker kanskje jeg bare skal fortsette med singleplayer-spill. Inntil jeg finner noe, enten noe folk å spille med, eller et nytt spill. CS var ikke som jeg trodde, ass. Altså, folka var ikke så gira som jeg trodde. Men det går bra. Vi jobber så mye. Det er nice, da. Tjener cash money, easy. Nå husker jeg ikke alle knappene, da. L var missions. Okay. Ja. Må holde subben gående. Det er det her, da. Men takk for subben, altså. Det er ikke min som det er. Greia er det at jeg trenger et skip. Så jeg tenker bare jeg venter i 5 dager, jeg. Bare for å se om det skjer noe, da. Siden det er 5 dager, så er det begravelsen til han Sam. Cowboykåret. Lurer jeg på, hvis jeg tabber ut nå, går det fortere da? Nei. Ja. Det blir litt venting. Men jeg skulle ønske det gikk litt kjappere, ass. Jeg vurderer å kanskje spille Fallout New Vegas, hvis jeg skal bare sjekke ut, for det er litt sånn dodgy grafikk og sånn. Det er jo sånn Oblivion-grafikk. Så det er litt stress, men jeg har hørt så mye bra om det spillet, ass. Fire da, ja. Så det er bare... Jeg hadde 4 ganger til. Du gjorde det. Er du rik, eller? Damn, son. Takk for, kan du kalle det en underbordet dono? Ja. Ja. Nei, takk. Det har faktisk vært litt, litt røft. Altså, det har ikke vært noe jeg ikke kan deale med, men det er bare, jeg har jo akkurat så mye ekstra, så det er jo hyggelig. Nå gikk det fortsatt plutselig, tror jeg. Nei. Nå jeg får penger den 20. igjen, og da har jeg betalt ned... Jeg mangler 800 på en sånn tannlegeregning. Så det er nice, da jeg har kvitt den. Så begynner det å... Jeg sliter jo ikke, da. Sånn egentlig. Men da... Det er litt kjipt å ha masse ting hengende over seg, det vet du sikkert hvordan det er. Det var ikke så mye ekstra, liksom. Attend the memorial service today. Brann er alltid ferdig betalt, ja. Jep.
Jeg trenger jo Jeg har venta nå, da, men jeg skulle egentlig vært på synstest. Så det blir jo neste greia, da, etter jeg har betalt tannlegegreia. Jeg håper jeg har råd, for det er veldig billig på Specsavers. Det er noen 700 kroner for test og briller, så jeg har nok råd til det. Hvor er The Funeral? Ja. Så det blir nice, for jeg merker det at jeg begynner å squinte litt. Eller jeg merka det noen uker nå. Eller måneder, jeg vet ikke hvor lenge. Jeg merka at jeg begynte å squinte med briller. Så det har skjedd et eller annet. It is easy to talk about the glory and excitement of breaching into the unknown, of lighting the darkness. But it is harder to stare into the face of the cost. That all of our progress is built on top of the lives of those who dared. And that we owe them the courage to continue our work in their memory. Thank you, Sarah. If anyone else would like to say a few words. Say a few words. Ja, så har jeg også hatt i et års tid eller noe sånt nå, har jeg hatt sånn på venstre brille her, sånn, så har jeg sånne hakk, sånn at midt på, der hvor jeg egentlig skal se gjennom, der er det litt sånn hakk i brilla, sånn at jeg ikke ser ordentlig. Thank you all for coming. Sam was my friend. If he was here, he would tell us to keep going, to never stop. And I'm going to miss him for the rest of my life. Thank you. If anyone else wants to say something. Yeah. Ja, altså det er ikke sånn at det er ikke sånn huge problem, men det er en sånn alltid ting hvis du legger, hvis du prøver å se på det, så er det en sånn alltid der, liksom. Akkurat der du prøver å se dem, så er det litt sånn striper og sånn. Say, but I've Jævlig, ass. Got nothing. So, instead, I thought I would quote something that gave me comfort a long time ago. Is God real? The more proper question would be, is reality divine? Existence itself is a mystery which yearns to be uncovered. What is goodness but a comparison to the good? What is existence but a participation in being? For where the diversity of the universe inspires awe and wonder, it exists only in contrast to a simplicity so pure that it may only be understood as primordial and even divine. Our essence is what was imagined by its mind, but what we consider imagining and what we consider mind are in fact so far beyond our understanding that even these metaphors are like the tiny white caps on a massive surging sea. There's more, but those are the parts that speak to me the most. Thank you. That was really thoughtful, Mateo. Du sitter på jobb og ser på kidsa og meg game, ja. Det er nice. Does anyone else want to say anything? De koser seg vel der. Vært på jobb siden klokka 8. Måtte opp klokka 6. Nå er det fint. Nice. Ja, det er ikke noe Det er ikke bare bare å stå opp så tidlig, ass. I don't often speak about what I believe. Det er litt for tidlig. But death is one of those occasions where it's hard not to look inward. Our friend is gone. No afterlife, or second meetings. No God in heaven that is curating a perfect ending for me. So it's up to us.
We are what lives on. The pain of loss inspires us to greater action, then that is the good that comes from. Humanity is what truly creates our world. We are the ones that judge things to be good or evil. Idle screen. Us take responsibility for it. Very cute. Let's remember what we have lost. Walter, are you part of the House of Enlightenment? I never knew that. Yes, well, I like to keep some things private. You all might not like thinking about this, but when we die, everything about us breaks down, decomposes, gets eaten up by insects and microbes. Or due to the lack of a biosphere, we are simply carried away by space and time until we sizzle in a distant sun's corona, or get pulled in some gravitational field and coalesce with other debris. Not comforting, huh? But I disagree. Do you know what I find uncomfortable? The thought that after I die, the universe is just going to stand still forever. Could you imagine? The fact is that the universe goes on, that life goes on, that things do not just sit still. That right there is the comfort that I need. Yeah, we die. And some people go way before they should. But the universe doesn't care. Not because it's evil, but because it's infinite, ever-expanding. And who wouldn't want to be a part of infinity, even if it's just for a short while? Listen, we don't worry about ourselves before we were born, do we? Of course not. We emerge from the universe as we return to it. And for one beautiful moment, we are here, together. That certainly was an interesting perspective, Barrett. Ja, vi er jo satt sammen av noe av det mest noe av de tingene som det mest av I hele universet, liksom. Karbon og alt det grønne der. Jeg liker det en eller annen sang eller noe som sier det. At vi er universet som ser på seg selv, liksom. Jeg liker den, altså. For vi er jo universet. Hey Sam, it's me. We'll see each other again, I promise. See you, space cowboy. Cowboy Leila. Jeg har på meg klær hans. Leave when you're ready. Speak to everyone. Jeg kan snakke med hun. Hey. How are you holding up? I don't feel anything really. That's understandable. People often feel numb after a shock. Even days later. Just don't push yourself, okay? We all need to take time for ourselves, especially now. We'll get through this. It might feel like everything's falling apart, but that's why we need to stick together. Thanks, Sarah. Anytime. I found them, okay. Jeg tror jeg snakker med alle da, siden de blir mer glad I meg da. It almost feels wrong to be grieving. Selfish. No amount of tears will bring the dead back. It's okay to grieve, Matteo. It's just easier to feel guilty. Ja. If you'll excuse me. Det sånn religiøs hatt.
You know, what you're feeling right now is a chemical reaction whose evolutionary goal is promoting social cohesion. Never seems to work for me, no matter how many times I do this. Jeg tror du nevnte det sist vi pratet, at du hadde fått katt, eller var på vei til å få katt. Det er nice, da. Det er mye selskap i katt, ass. I think I know what you mean. Well, look at us. Two lone wolves howling at the moon on the same night. You know, if there's one piece of advice I can actually give you, it's that lost loved ones have a way of coming back to you. Det er familien min, det. Meg og de to kattene her. Digging through a desk, and there it'll be. Some old paperweight of theirs. Or a piece of jewelry they gave you. Half jokingly. Theoretically, of course. Thanks, Barrett. That helps. You're welcome. Sånn, ok. Nå tenker jeg, vi må ut. Vurderer to. Så han leker med når vi ikke er hjemme. Ja, men det er noen som sier det også, at... Det er noen sånne kattefolk som sier det at de er sosiale dyr dem også. Og to er... Altså, det er bra med flere. For dem sin del også. Folk tror liksom at katter er sånn solitary creatures, men når du løser hundkatter og sånn, de bor jo i sånne reder sammen og oppdrar hverandres unger og sånn. Så det er jo ikke helt riktig det. Fortune to maintain the lodge, but I'd say it's worth every credit. Sorry. I was lost in my memory. Forgot to check the math on a few equations. The brain's long gone. Forgetfulness. So you could point me to another artifact temple. Been poring over the charts, looking for another match. Think this one might just be it. Very funny, Walter. Nå lurer på hvor jeg må... For jeg hadde en quest her, det snakket jeg om sist også, at jeg hadde en quest her, der hvor det sto at jeg måtte skaffe et skip. Men den har blitt borte, så nå vet jeg ikke hvor jeg skal for å skaffe det skipet som kreves for å dra dit hvor jeg må dra. Eneste håpet jeg kan gjøre da, det er å bruke de pointsa her til å skille opp sånn at jeg kan dra lenger. Hvilken var det en? Var det ikke der? Der, increase grav jump. Increase grav jump range of jump drives by 15. Så jeg kan prøve på det her da. Spaceport. Hvordan har letet den? By the way, Captain. Sergeant Yumi was looking for you. Sounds like he's got more work. Sergeant Yumi? Looks like you've got some fines to clear up. Oh no. Okay. You're coming with us. We'll be taking any contraband and stolen property you have on you. Det hjelper ikke å være som first class citizen, ass. Sånn det burde være uansett, det burde ikke ha noe å si hvordan status du har, det burde fortsatt
ikke være over loven. Jeg kan se om jeg kan snakke med noen sånne der space-folk. Noen skip-folk. Kanskje jeg kan kjøpe skipet. Men hvor er de folka? Jeg har ikke vært der. Fuck it. Vi stikker og henter det power. Power-grann. Jeg har opp noe du kan være interessert i. Det må også finne sted å reparere skipet. Er det her i... Ja, for det her er jo en sånn bebodd planet, så det er rett ved siden av den, liksom. Set course. Velge litt hvor du skal angripe. Stikker den der sivile nattposten, da kan det være at noen kan fikse skipet mitt. Minus 217. Har jeg velger om å bo.
Ser som at det er en svær outpost da, da burde det være folk som kan gjøre de tingene jeg vil. Hello. Anybody home? Producing suitable to not tamper with the produce. It does not respond positively. You don't get views like this in the big city. I thought help would never come, but here you are. Our outpost has been under attack by armed criminals. They could be back at any time. Help us put a stop to this. Are you Finnish? Sure. Thank you so much. Please be careful. Hvor det? Ok, så det ikke så langt unna. Men først... finne noen folk som kan fikse skipet mitt. You'll need good gear if you're going trekking. If you've got credits, I've got supply. If you have credits, right? Ingen av det er bra, men... jeg har enda ikke finnet noen flere... flere sånne melee-våpen som er bra. Ok, ha en god en! Jeg tror også det mangler en del content. Now that I've lived here for a few years, I can't imagine going back to Gagarin Landing. Please, stay safe out there. Anna. Det ser litt dårlig ut. Stikk å se her borte nå. Er det noen folk inne her, egentlig? Nope. Så jeg vet om ett sted, jeg bare husker ikke hvem planet er. Men hvis jeg kommer til denne planeten, så vet jeg hvor han... hvor man kan kjøpe skip og sånn. Det er jo den planeten med han der... han der er CEO-en som jeg måtte drepe. Nå er jeg bare på Ranger Mission.
skal se om jeg har noen palmer. Så mye vekt på meg. Jeg bare hiver alt. Ikke silent, kanskje. Kanskje greit å ha sånn power cell, for du vet aldri når du trenger de. Nå kommer de til å ligge der for evig. Men det er noen shotgun bare da. Og da hun, ja. Så skje. Jeg må sikkert bare drepe lederen deres. Weapons workbench. Hva på andre siden her? Kan du ikke finne noen skikkelig sniper eller sånn one-tapper? Action, liksom. Vet ikke om det finnes en gang i det spillet her. Den er så syk, ass. Altså.
Sånn. Ja, bra spart på den power cellen. Her, da. Jeg har sånn full skill på jetpacken. Jeg hadde håpet om at den var litt bedre enn den her, ass. Den fløy litt oppover, liksom. Yes. That's great news. Thanks for getting this done, even with the risks. Here, take this for your trouble. It's the best I can do. Stay safe out there. Okay. Men da vi ferdig her, ser vi. Hente power, og så fikser skipet. Og kanskje... Jeg må finne den planeten jeg snakker om, for da kan den selge masse skit. Bare kjøpe den som har best grab drive, så burde det gå. Nei faen, da er jeg på den planeten. Sånn. Fram her. Digg når du kan se tempelet med en gang. Jeg lurer også på hvordan det der powers er, altså om det er fra playthrough til playthrough, om de er randomized, hvilket tempel du finner først og sånn, eller om det er alltid den samme rekkefølgen. Det var den der ene siste strain til korona, ikke det?
Det er to innganger. Traff jeg ikke den? Er jeg blind eller noe? Ja. Og det er en ting til, de har adda. At du kan endre på field of view. De sa i hvert fall det. Burde ikke det være på display? Så det sto i oppdateringen at de hadde fiksa det, men... Voidform, den har det litt kul ut. Nearly invisible to those around you. Den har jeg lyst til å teste ut. Det testen i combat, men. My god. I still can't believe you can do that. Lurer på hvor bra det er med mechanics, altså jeg har ingen sneaking skills. Kan det at det ikke funker? Talk with Barrett fikk jeg nå. I have things for you. Har jeg egentlig? Hvor mange tempel har jeg? To undiscovered temples. Jeg vet enda ikke hva det er Quantum Essence-grenen her heller. Til å prate med deg for mange grupper du står på. Damn
joining the fray. Just glad you didn't eat it. Because the bounty on your head gets bigger the longer you live. So we just want to make sure it stays that way. The bounty on my head is increasing? Yeah, so now we got two camps. The bounty hunters who want to cash in now, and the people who want to wait and cash in later. So we're no different than my attackers? Oh, we're way different. We got actual ambition. So, you keep that pretty little mug of yours alive until it's enough for us to retire, okay? Be safe. Cool. Oh, det er bare en activity. Se om vi får gjort den der da. Jeg trodde de to var begge utenfor utenfor det jeg kunne dra til. Kan at jeg har rett. Jeg har bare lyst til å sjekke også Jameson. Er det ja, det er The Lodge. Det er en annen planet. Som jeg tenker på. Kan prøve å dra dit da. Det eneste jeg vil er å fikse skipet, liksom. Nå så det litt ut som at ting var oppe og gikk igjen da. Det er sånn, noen ganger så blir de poisa på venstre siden der. Det blir sånn rød og sånn.